Det snakkes så selvsikkert og varmt om fra alle sammen om det har skjedd en ny forfølgelse av en befolkningsgruppe, kanskje på lignende som skjedde på 30-tallet i Tyskland, så har det kommet til å gjenkjente det med en gang, og i hvert fall stått opp imot det, uansett. Og om en annen for befolkningsgruppe nå i disse dager har blitt demonisert like systematisk, og ville du stått opp imot det, ikke bare for at du har vært redd for konsentrasjonsleir, tortur og drap, men rett og slett for at du er redd for hva andre mener om det. For det funker nemlig ikke sånn når det skjer i disse dager, at det drar en eller annen nazist eller noe rundt omkring og kjører rundt med en megafon og brøler at... Stem på Nasjonal Samling i stortingsvalget 2024! Det er ødene som er skillen! Vi må utrydde dem! Nei, du har ikke kommet til å gjenkjente det, for det pågår akkurat nå. Og nei, du har ikke kommet til å stå opp imot det, fordi du er redd hva andre mener om det. Nå nettopp så ble Humsa Yousaf den første ikke-hvite statsminister, first minister i Skottland, og det er så bra, synes alle sammen. Men greier du å gjenkjenne noe som helst fra historien, hvis du hører det han sier her nå? The Lord President, white. The Lord Justice Clerk, white. Every High Court judge, white. The Lord Advocate, white. The Solicitor General, white. The Chief Constable, white. Every Deputy Chief Constable, white. Every Assistant Chief Constable, white. The Head of the Law Society, white. The Head of the Faculty of Advocates, white. Every Prison Governor, white. And not just Justice. The Chief Medical Officer, white. The Chief Nursing Officer, white. The Chief Veterinary Officer, white. The Chief Social Work Advisor, white. Almost every trade union in this country headed by people who are white. In the Scottish Government, every Director General is white. Every chair of every public body is white. That is not good enough. Hvis du ikke er gjenkjent noe der, så skal jeg hjelpe deg litt. Jeg skal bytte ut white med juden. Så skal vi se om du greier å gjenkjenne noe som helst. The Lord President, white. The Lord Justice Clerk, white. Every High Court judge, white. The Lord Advocate, white. The Solicitor General, white. The Chief Constable, white. Every Deputy Chief Constable, white. Every Assistant Chief Constable, white. The Head of the Law Society, white. The Head of the Faculty of Advocates, white. Every Prison Governor, white. And not just Justice. The Chief Medical Officer, white. The Chief Nursing Officer, white. The Chief Veterinary Officer, white. The Chief Social Work Advisor, white. Almost every trade union in this country headed by people who are white. In the Scottish Government, every Director General is white. Every chair of every public body is white. That is not good enough. Og hvis du ikke gjenkjenner det der nå, så er det i hvert fall ikke håp om at du tør å stå opp imot det.